nominert I kategorien viser og komponist og tekst. Siri Nilsen og platens skyggebokser fikk flest spillemannsnominasjoner, men 29-åringen ser kun på prisutdelingen som en bonus. Ikke en samvandrer med skulle det ikke føles bra. Jeg føler ikke at jeg jobbet for å få til det her. Da. Jeg føler at jeg har jobbet med å lage en plate, og så tilfeldigvis så har den blitt nominert her I dag. Så det ikke noe, det en skikkelig, skikkelig bonus som man på en måte ikke tenker på før det plutselig skjer. Og da det innmari gøy. Hvilken av kategoriene det mest stas å være nominert I? Ah, kan du ikke velge det? Det jo som å velge mellom sine barn. det ingen favorittkategori. Det kjempestas med alle tre. Veldig, veldig kult. Hva betyr Spellemann for deg? Det betyr en kjempekul fest hvor jeg får se alle som jobber med det samme som jeg jobber med, som jeg nesten aldri ser. Og så det litt sommerfullere magen og ja, morsom kveld med masse musikk. Hvis du vinner, hvor skal prisen få stå hen? Hvis jeg vinner alle tre kategoriene, da skal jeg kanskje ta så bolte den fast på inngangsdøra mi. Så, nei, jeg vet ikke. Jeg har veldig få steder å putte ting hjemme. Jeg har liksom ingen hyller og kommoder og sånn som jeg kan putte ting på. Må lage en, bygge en hylle, spille med en hylle. Mm. Jeg raker inn alle spillemennene.